tilbake til en ekstra sending. Forrige uke hadde vi en giveaway på disse. Nå skal vi trekke en vinner. Den heldige vinneren er Ahmed Wahid. Han har vært så heldig og vinnet dette headsetet, og han har delt videoen min. Men for dere andre som ikke vant, så er det mange sjanser fremover i tiden til å vinne andre giveaways. Det var alt det vi hadde her for denne ekstra sendingen. Følg med videre, kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Ses.